Kjære alle utøvere og deltakere i idretten skaper sjanser. Jeg vil først og fremst si gratulere så mye med premieren. Og tusen takk for at dere på denne måten bidrar til å få fram det fantastiske arbeidet som gjøres i idretten skaper sjansen. Det er nå 10 år siden det første gatefotballaget så dagens lys, og gratulerer så mye med 10-årsdagen. Siden det så har dette vært en utrolig reise å få følge og få være delvis med på. Og jeg er utrolig stolt over det som dere får til. Det motet som dere viser ved å si ja til å være med, til å stille opp og til å få fram hva dette har betydd i deres liv. Og jeg er utrolig stolt av å se de resultatene som hver enkelt av dere har fått til, men også det, ikke minst, som dere har fått til i sammen. I serien så ser vi det flotte i fellesfølelsen i idretten. Man ser at det betyr noe, at man faktisk bare møter opp og er til stede og kan bidra i gruppa. Vi har alle et behov for å oppleve mestring, om det er som deltaker i NM, eller om det faktisk bare er å pakke ryggsekken og ta bussen opp for å være en del av en gruppe og være en del av fellesskapet. Jeg vil rette en stor takk og oppmerksomhet til dere trenere og ledere som har snudd dere rundt i vanskelige tider. De kreative løsningene, den ekstra oppmerksomheten dere har gitt til de som trengte aller mest, har betydd utrolig mye. Så tusen takk. Likevel er jeg aller mest stolt av dere utøvere. Pandemien satt en stopper for målet dere hadde. Dere er ikke bare til inspirasjon for mennesker som har falt utenfor, men også til alle andre som trenger noen å se opp til. Jeg har fått sniktitt på episoden og vil si gratulerer med en sterk, flott og engasjerende serie som nettopp dokumenterer at idretten skaper sjanser. Hver eneste dag vinner utøvere innenfor idretten skaper sjanser tilbake et bedre liv. Gjennom egeninnsats og godt støtteapparat med dedikerte trenere og hjelpere. Takk til fotball, takk til rytter, sykkel og ski. Dere viser i praksis at idrett kan forandre liv. Samtidig viser deres tilbud også verdien som ligger i å få være med i gode, meningsfylte fellesskap. Alle har en egenverdi som menneske, som idrettsutøver og som deltaker i gruppen. En som fortjener å være med, en som fortjener å bli sett. Jeg håper dere, gjennom deres erfaringer, vil hjelpe oss å utvikle dette til flere idretter. Og langt flere deltakere, for det vil virkelig vi. Men det er ganske sykt at det sitter så i kroppen ennå, liksom. Når du har vært nykter et år, bare fordi du er innom et sted, og du har ikke sett noe rus, men du ser menneskene. Det er så sterkt det der, altså. I ett år følger jeg folk som har havnet utenfor, som prøver å bruke idretten til å skape seg et bedre liv. Se på dette. Det er jo helt rått. Det å røyse seg etter og ruse bort alt da, som betyr noe i livet mitt, da trenger han liksom noe som gir meg en selvtillit og en mestringsfølelse da. Huset hadde jo gått på tvang, mistet familie og venner og alt. Sier jeg til barna. Barnevernet sto i stua og sa at nå får dere ikke barna tilbake, nå tar vi de. Hele livet vårt er liksom bare ødelagt. Jeg måtte grave djupt for å finne tilbake lysten til å begynne på igjen. Nå må jeg følge på! Ja, gjør det! Det vi skal høre, det å sitte time etter time på et jævla sykkelsete. Er det deilig å være tilbake? Ja, gjett om! Det er som å slippe ut av et bur, liksom. Nei! Rikard! Jeg kan ikke!